I denne e-forelesningen skal vi gå gjennom ordklassen substantiv. Substantiv navn på personer, dyr og gjenstander. For eksempel Ole, snikkeren, en hund og stolene. Substantiv kan også være navn på kjensler og ideer. For eksempel kjærleik, hat og fridom. Substantiv enten egennavn eller fellesnavn. Egennavn navn på bestemte personer, dyr, gjenstander og stader. De blir skrevet med stor forbokstav. Hanne, Fido, Tøyen, Alpane og Noreg alle egennavn. Fellesnavn substantiv som skildrer en gruppe mennesker, dyr eller gjenstander med felles egenskaper. Fellesnavn skriver med liten forbokstav. Fellesnavn kan være elev, høne, fjell, plante og stol. Substantiver i det norske språket enten hankjønnsord, hokjønnsord eller interkjønnsord. Substantiv kan stå i entall eller flertall. Substantiv kan ha ubunden form eller bunden form. Vi skal sette opp dette i et system. Hankjønnsord, hokjønnsord og interkjønnsord blir bygd ulikt. Vi setter inn substantivet gutt. En gutt, den gutten, flere gutter, alle guttene. Så setter vi inn et hokjønnsord. En bok, den boka, flere bøker, alle bøkene. Så setter vi inn et interkjønnsord. Et bord, det bordet, flere bord, alle borda. Legg merke til at interkjønnsord aldri får ending i ubunden form flertall. Vi har nå gått gjennom ordklassen substantiv.